Dette er gutta. God morgen, god morgen, folkens. Eller god ettermiddag, eller god dag, eller hva faen, hvilket tidspunkt du sitter på denne podcasten. Dette er gutta på gulvet, sending nummer 19 for 2022. Mitt navn er, som alltid, Trond Vatten Tveiten. Med meg har jeg alltid min makker. Tjenere krabben, det er Hansson. Nei, det er bare Anders Skoglund igjen. Ja. God dag, god dag. Og, ja. Og før jeg presenterer neste gjest, jeg beklager jo av forrige uke, men selvfølgelig, jeg må faktisk arbeide der jeg har fått sånn at jeg tjener penger. Med oss i dag har vi selvfølgelig vår gode venn og kollega og mann som drar mer laks enn noe annet på sjøen, nemlig Trond Knutsen. Vær så god. Hallo, hei, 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 hei. Jeg må faktisk fortelle et par ting her, for selvfølgelig, jeg har siden sist har gjort min første viksel, jeg vet ikke om jeg fortalte det i forrige sending. Nei. Nei, jeg vet et par. Jeg faktisk, så nå, folkens, dere kan faktisk bli vikslet av gutta på gulvet. Det er jo bedre enn Elvis-bryllup, dette. Ja, altså, og til deg, jeg vil kjøre hele pakka. Altså, har du lyst til å ha det i en pub? Starterkostyme? Tema-bryllup? Jeg vet ikke hva du vil egentlig ha, på en strand, på en swingersklubb. Kan du ha et litt men ikke på skjut med Erik Bjørn Tore Olsen, for liksom jeg kan ikke ha det greit, litt for mye av det gode, til og med jeg setter grenser. Det er jo kanskje noen som har lyst til å stå hvit brud på den måten også, hvis du tok den også. Liksom sløret og sprutet på under i det akkurat det man gir hverandre sitt ja, liksom. Ja. Ja, så jeg er åpen for det meste, men tenker jeg. Vil du ha, Kari? Ja! Det er sånn fløft og så bygger opp hele dosen, og så bare akkurat jeg skal gi hverandre sitt ja, så er det bare... Jeg må fortelle en liten ting til, for jeg møter jo selvfølgelig bystyret for tiden, og forrige gang så foreslo faktisk Venstre en lokal rusreform, og det er jo... Så er det veldig hyggelig du kjenner, som antagelig ikke kommer til å gå igjennom. Jeg er litt overrasket at KrF er skuffet, og er det skuffet over at Venstre, MDG og SV og Rødt og Høyre får en rusreform? Ok, nydelig. Men uansett, ja. Jeg tenker, jeg må toppe Venstre. Jeg må toppe Venstre etter hva jeg skal gjøre for noe. Er noe spent? Er det spent? Jeg skal gå inn for en virkelig lokal rusreform med lovlig salg av cannabis. Nei, det kommer ikke til å få det gjennom bystyret, men jeg kommer til å foreslå det. Ja. Så du hørte først på gutta på gulvet. Og hvis ikke det holder, så kommer jeg til neste valg, og så kommer jeg til å lage en liten liste over alle kandidater som har fått legalisering. Og så kan folk gå, når de går liksom i valgboten sin, og skal stemme, så kan de altså kumulere og ish lengre til cannabiskandidater. Ja, det kan sikkert gå i cannibal, det der. Cannibal, masse, så ja. Vi må ta en liten sak ut her, og det er på grunn av at det er en Bergen-sak, og eller fordi vi faktisk har diskutert den før, Anders. Ja. Og det var en liten krangel på nettet om en viss person, som Kiel hadde hatt på sin podcast, som er en angrende synder. Ja. Jeg har ikke diskutert det her på forrige sending, men uansett, du kan presentere det, Anders, kom igjen. Ja, tenker du på Drevland, eller? Jep, jeg tenker på Drevland. Ja, det var jo en... Bete lagde en sånn podcast-dokumentar om han. Og altså om livet etter den der skandalen og at han har suttet i fengsel og alt sånt, og må jeg bare si at altså
alle skal jo på en måte få lov til å komme tilbake etter det gjort opp for seg, og sole sin straff og alt det der. Det er jo enten man er og Drevland eller noen andre, så selvfølgelig, for all del. Og jeg har full forståelse for at dette må ha vært et mareritt for påkjenning for familien og alt sånt. Herregud, for all del, det har jeg ingen problemer med å forstå. Jeg synes jo likevel at det... Det var veldig, veldig mye fokus på Drevland og lite på disse offrene for denne kriminaliteten. Det er jo faktisk en del folk som sitter nederst ved bordet og mistet alle sparepengene sine, og arven de skulle ha til å overleve, liksom, de forsvant i det underslagene. Da. Så jeg synes det, igjen, det der med at folk skal få lov til å reise seg igjen etter de har gjort opp for seg. Ja, absolutt, og det gjelder alle. Men samtidig så er det... samtidig så er det liksom litt der at ja, og Drev, han er med i denne der Odd Fellow-logen, og han har kontakter her og der, og derfor er det liksom, litt mer akseptert, da. Jeg så jo hun Rebecca Bosch, og tidligere KrF-byråd, var ute i media og snakket så veldig varmt på denne podcasten, og at hun får reise seg igjen, og det var flott og sånne ting. Men så husker jeg også når han her, Petter Northug, holdt på med denne råkjøringen sin i Grønland, bare så det sagt, jeg forsvarer ikke han overhovedet. Det er ikke i det hele tatt, så råkjøring ikke innbruks livsfarlig. Du kan grepe andre mennesker lett som bare det. Så det er helt forkastelig. Det finnes ingen unnskyldning på den måten han holdt på. Men det som er interessant i hykleriet, er jo det at fordi at han Northug ble tatt for noe narkotikarelatert, så finnes det ingen tilgivelse for han. Nei. Men liksom, Drevland som liksom er litt inne i det øvre lag, eller var det i Bergen, og med en eller annen loge og sånn, nei, da må vi kunne legge det andre skinnet til, og liksom. Jeg synes det er en viss følelse av hykleri i dette greiene, altså. Og må jeg bare få si. Selv om jeg gjentar igjen, jeg har full forståelse for familien, og de familien til Drevland som er uskyldige har fått denne påkjenning med denne saken, og alt det der, for all del. Ja, ikke ute etter å trampe på noen som ligger nede. Overhovedet ikke. Jeg bare synes det er et visst hykleri i tilnærmingen, også av media. Hallo. Jeg synes jo det, at, men jeg har jo sett at BT ofte er beskyldt for borgerskapets avis, og alt er jeg faktisk ganske enig. For jeg jobber jo med sosialtjeneste, jeg ser noen mennesker som kunne fortjent en ny sjanse. Sant. Og det er akkurat, jeg synes det er egentlig ganske, og det er patetisk igjen, altså, Valo, greit nok, han fikk jo en straff, han fikk jo ikke gjennomvalg på Stortinget. Ja. Men likevel, han ble leder for kontrollutvalget i Bergen kommune, så han kan, og sitter i bystyret her, så han kan jo bli byråd igjen. Og jeg tror ikke det kunne skjedd med veldig mange andre. Det dreier seg faktisk ikke om hvis det er rett eller galt, det dreier seg om det er rett eller galt fra hvilket sted i samfunnet du kommer fra. Og det er jeg så fucking patetisk. Ja. Og det er litt merkelig tanke på at rus, det er ikke noe offer. Det er sånn, du er... det er ikke sånn at jeg går og slår Trond Knudsen når jeg tar meg en joint. Altså, sånn, jeg svindler ikke deg for penger, en annen person for penger. Jeg påfører min egen kropp, det er derfor... Det ene er mer, det du påfører i kroppen er faktisk mer kriminelt enn å faen ødelegge livet til andre. Det er der jeg ikke helt forstår. Det er helt sykt. Ja. Og det er ikke opp til samfunnet og kommentarfeltet, eller den der Rebecca og lignende hans, og faktisk sitte og komme med tilgivelse. Den tilgivelsen burde faktisk vært på plass og spurt offrene for denne forfølgelsen på det han har gjort. Han ble tatt, det som er gøy, han har tatt en runde rundt og faktisk snakket med det. Sønnen til Pablo Escobar hadde en veldig sånn fin film han gjorde det på. Han tok runden rundt og snakket med offrene for farens politikk. Men samtidig så klarte å skape den dobbeltheten at han var glad i sin far, men han kunne måtte ta avstand fra Vestparten og forstod det, alt det jævnskapet han har gjort. Kanskje litt feil å spørre Drevland mot Escobar, men allikevel. Det virker at noen forbrytelser er greit, andre kan du få tilgivelse for, da skal du få for det på Facebook. Men offrene ikke skal si noe, gjør det på deg selv. Det er ingen offer. Nei.
Da er det, ja. Ja, og liksom, som sagt, ja. Nei, en ting er disse her forretningsdrivende som ble rammet. For all del, det er gale nok det, altså de der Pepsi Vest og sånn. Men spesielt de der som hadde arvet litt penger fra sin far, så de liksom skulle få råd til å kjøpe seg leilighet og komme seg litt på beina her i livet. Og så er det liksom, er det drevler som snakker av med de pengene, sant? Og så deres perspektiv har liksom ikke i særlig grad kommet frem i det hele tatt. Det er ganske skremmende, faktisk. Ja. Det er jo det. Ja, jeg synes det er katastrofalt. Jeg må bare si at Bergens Tidende, at det er faktisk en fuckings nivå dere skal legge på å lage pornojournalistikk på den måten her, så overlatt porno til personen som virkelig kan lage porno, nemlig vår redaksjonsmedlem Bjørn Rog Olsen. Men så klart det tilbake, Tankes, du har ikke fått snakke så veldig mye her nå, på grunn av at vi begynner å ha sånne lange monologer og litt så morsomt. Siden sist, du er mer tryggere, fortsatt? Ja, det er jeg. Jeg er mye styre der. Det er bra, vet du. Det er for foreningen for allment kokainmisbruk. Det er det, altså. Trond Kutsen, jo... sånne små baggies og sånne her goodiebags. Jeg var på ruskonferansen der et år, og jeg fikk ikke noe goodie. Jeg tenkte, åh, goodiebag, tenkte jeg. Litt sånn kokain til frokost, og en liten joint til kveld, så litt cannabiskaker til lunsj og sånn. Men nei da, det var ikke noe goodiebag der, for man har kjedelig organisasjon der da. Solidaritet og blablabla. Hva faen er goodiebaggen min? Det er derfor jeg kommer dit. Det er som å komme på juletrefesten når du er liten, så er det ikke noen julenisse der med en pose med godteri. Hva er faktisk den poenget da? Går det et juletre? Nei, jeg har en sånn nattbag på dere. Det er jo en langere enn etter det andre som kommer inn på denne radio-podcasten vår. Ja. Det er jo bare hjelpe meg, altså. Det er jo... Jeg skal være for dere har sånne der ubåt som går inn og ut med frakter greier inn og ut av Puddefjorden. Hjelper meg, altså. Ja. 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 Men du er bare høy på livet, du, for tiden, Knudsen. Ja, jeg har fått hjem fra jobb. Ja. Så det at jeg holder på å lande litt, det blir litt sånn... Antiklimaks. Antiklimaks? Ja. Bare klimaks til meg som står på sjøen. Å, herregud. Nå kan jeg endre villaksen i noen uker. Satt. Jo da. Nei, men, skjønner du hva du mener at jeg måtte gå ut av en verden og inn i en annen? På en måte, ja, det er en veldig stor forskjell. Ja, stor overgang. Ja, for å dra laksen selv til at noen drar den for deg, alt jeg på å si. Det er jo noe. Det er jo riktig å dra laksen på. Oi, jeg trenger ikke å sitte her og se på Bjørn Thorsen i filmer helt alene. Jeg har en kone faktisk. Ups, oi. Hei. Hei, sa han. Det er sånn pinlighet til at du skriker Gunnar eller et eller annet navn når du har sex med kone når du kommer tilbake. Nei, det er sånn. Ja, den er litt lei. Ja, Jeg har ikke opplevd det, altså. Nei, du har ikke opplevd det. Nei, det var rart. Du begynner å komme porno fra oss på tysk, liksom, hvor du heller var i Tyskland og fisket enn du faktisk var i Nord-Norge og fisket. Det har ikke skjedd heller. Satt. Plutselig er din bedre halvdel blitt helga i sengen, liksom. Helga! Ja, vær snøll! Stopp! Vi mener vrakenbyske geriden. Hjelp meg. Du skjønner alltid hvor du har fisket. Farløsk form. Ja, det har vært i Sverige jeg fisket igjen, og jeg er hjemme. Du slikker mine kartofler. Ah, ok. Nå er det ballstekeren i Danmark. Faen, jeg er syk, dere. Du,
Du visste hva du kom til. Du visste hva du kom til. Oi, oi, oi. Men folkens, hvis vi har hatt det litt gøy med faktisk rike mennesker, hvorfor ikke være litt hadde litt moro med Exhibition? Ja. Og jeg synes det er kjempefint at det skjer noe i bilen. Jeg er ny utsteder, det er hva som har skjedd med Vågsbunnen. Det er rett og slett fantastisk. Men det jeg savner i byen, og det er alt det som jeg liker brune pubber. Jeg beklager. Uformelle brune pubber, det er alt mulig fart stikker inn. Du skal jo ikke beklage det. Nei, jeg beklager. Det er bare den der, jeg har beskjedene, den ligger fra Telemark, og jeg har skjønt hva beskjedene er. Jeg er ikke helt bergenser heller. Men jeg liker det for å bli den variasjonen. Men nå er det noen som skal faktisk lage Olav Vaberg i Magic Norway. Magic Norway, det høres som en sånn dårlig pornofilmselskap fra 90-tallet. Magic Norway, we make you come. Han skal lage hans nye måte å trekke flere mennesker til, er å lage et high fashion utsted oppå Exhibition. Ja, og det er for det første så er jo utested oppå Exhibition ikke noe nytt. Det har vært der sikkert i 18-19 år. Ja, ganske lenge, ja. Det er ikke noe nytt. Men altså, når Ole Vaberg, han er jo etter min mening Bergens desidert største klassetryne. Det er skikkelig dra til trynet, altså. Skikkelig. Ja, det er tidligere reiselivssjef i Bergen. Og gikk rundt og møte sånne veldig tydelige medier på at sånne uteliggere burde flyttes ut i deporteres ut av sentrum, for det så ikke bra ut liksom, i sånne sentrumskulisser og sånne ting. Men liksom at, ja, og en ting er, altså folk må jo for faen meg for all del, for min del, start. Både start og gå på akkurat de utestedene de vil. Det, herregud, vi lever i et fritt land. Men når de så presterer og sier, dette er utestedene for folk fra Fana, London eller Paris. Faen for jævla kød. Fy faen for jævla kød. Det er jo jævla gøy da. Men det vi gjør da, vi bare inviterer en full person fra London inn på den her skikkelig røde her. jeg tenker hvis dette skal ha sånn high-end sted, altså skal jeg ha liksom dette er Jesus Gud skal tilsette flere santum, sier Ole, dette er stedet for høyt forbruk. Ok, hvis du skal tiltrekke deg folk fra du er på om sånn teit omvendt stereotype greie med at liksom, ja, de fra Fana, der er alle penger og der er alle, for det første så er ikke alle fra Fana rike faktisk. Nei. Noen, men ikke alle, så det er en sånn teit form for å, idiotisk måte sånn stereotypt forsøker å kommunisere at dette er sånn stedet for de med penger og full fart og sånn exit Harry sted da. Så liksom, for det første, så liksom. Men igjen, Bergens Tidende så driver ren kampanjejournalistikk, nærmest en sånn reklamekampanje for dette stedet. Exhibitions nye tilskudd er at det er en bar på toppen med 360 graders utsikt. Det er faen ikke noe nytt. Det har alltid vært bar restaurant der oppe med 360 graders utsikt. Det er fucking ikke noe nytt i det hele tatt. Nei, helt ikke det. Det kan du drite og dra. Og at de nå har en litt mer spennende cocktail-meny i baren. I helvete lager BT en fuckings to-siders reportasje med litt mer spennende cocktail-meny i baren på Exhibition. Hadde det vært sånn at People from Paris for eksempel kom og hadde DJ-set i baren, eller en eller annen kjent eksklusivt liten konsert med en eller annen kjent person, så skulle jeg faen meg skjønt det. Men der er jeg faen meg to siders fuckings gratis reklame. Vi har cocktailmeny. Og vet du hva? Gå på Dark and Storm. Det er en kjempefin cocktailmeny. Og flere andre bare faktisk har Håkonsgaten å ha. Er folk med, som er kjempeflinke til å lage drinker. Eller gå på
gå på bar til Bjørn Tor Olsen og kjenn på The Tale of the Cock. Det er skikkelig god cocktail, det er jo. Men det er en god cocktail. Ja, det er god cocktail. Men det må jeg bare si, altså, igjen til politiet i Bergen, nå vet dere jævlig godt hvor dere finner kokain fremover, for å si det sånn. Når Ole Varberg gått ut og dette er stedet for de som skal feste og ha høyt forbruk, da er jo, alle sier seg selv at her er det jo fullt av kokain. Så jeg synes jo at de virkelig skal ha et par aksjoner her, og, ja, og ha et par raid og sånn, og hvis det er på helt på sin plass. Men altså, det er jo sånn, nesten min å lure på om han er Ole Varberg, altså, jeg lurer på om han har et eller annet på journalister i BT, eller et eller annet som får de til å lage noe sånn greie. Sånn, hva er det som skjedde her? Har de et opp på et eller annet hotellrom på Magic i en litt uheldig et eller annet? Sitter Ole Varberg på noen bilder eller et eller annet? Hva er det som skjer her? Dette her var faen ikke normalt. Det var jo helt krise. Var ikke det noe folk som hadde brukt millioner på 17. mai, eller hva det var? Jo. En som hadde flytt inn fra utlandet, og altså, skal du ha brukt nærmere en million? Ja, målgruppen er unge voksne med penger, og ikke bare bergensere. Vi er ikke siktet på å trekke gjester fra andre deler av verden. Vi vil gjøre det til en eksklusiv plass. Kommer du fra faen av London eller Paris, er det her du vil dra, sier Varberg. Altså, dette er jo faen 10 ganger mer Harry enn Exit. Det er jo bare helt latterlig. Det er bare sånn at alle de som kommer fra Paris og London for å bruke kokain her, du kan bare stoppe i 12 med en gang ferdiggjort, ikke sånn, så ja, nei, så er liksom jeg er litt enig med en fyr som hadde et innlegg her i BT om den leseranlegg om denne reportasjen om det der Magic restauranten på toppen her, så liksom skrev liksom at her liksom så alt der, ja, de skal tiltrekke seg unge voksne med mye penger, og de skal servere vin fra en av sånne, en av eierne sin egen vingård i Frankrike og noen greier. Og jeg så sa at jeg er faktisk enig, det er jævla usmakelig av BT å lage en sånn kampanjesak for et nytt utsted for folk med mye penger, når det faktisk etter korona og alt det der er folk som har fått seg en skikkelig spill. Altså, det kunne liksom ikke brukt to sider på alle fuckings gode lokale bandene som skal spille byen her, for at det skal gi de en skikkelig hederlig omtale. Artisten som faktisk gir ut en ny album, og som skal spille på en liten kjent scene her, enten det er Bergen Kjøtt eller hva som helst annet. Nok utsteder sleit under pandemien her, og de har hatt et bra program. Fuckings brukt to sider på det. Den der forbannet løkku overpompøse drittsekken her kan bare dra til helvete. Han har ingenting på meg, så jeg kan si det. Han har, du kan dra til helvete. Ja, nei, jeg tror jeg begynner å sånn lure på om Varberg har på en av disse her i BT som har laget denne saken, eller om de har et bilde av at de stiffer koka inn rett fra kuken hans, eller et eller annet. Det må jo være en av forklaringene her, for det er faen ikke normalt å være inne og lage to siders reklame. For det første, for en bar som ikke er en ny bar, den har byttet navn, det er liksom å pusse litt opp. Ja vel, hva slags andre barer får en sånn omtale når de pusser litt opp og liksom, Vågen pub har fått to nye skinnstoler og nye glass. To sider i BT. Nei, det skjer ikke. Og hvorfor lagt dere ikke en stor reportasje på to sider når kondomeriet flyttet fra Kløverhuset til Exhibition? For det var en stor gest. Nå kan du faktisk kjøpe faktisk øl og dildor på kort avstand. Du kan bare fylle opp først en sixpack med øl og en sixpack med Bjørn Tores glidekrem faktisk under samme tak. Ja, men kan du kjøpe øl på kondomeriet da? Nei, men det er Rema 1000 er rett ned, så bare kommer rett opp, ikke sant? Ja, ok. Du kommer rett opp. jeg synes etter dette jævla møkkasaken her, så synes jeg Bjørn Tore Olsen skal på pur faen
skal starte et eget utested. Et eller annet sted. Kaller det et eller annet sånn 360 grader rektal, eller et eller annet sånt. Skal inngangsdøren skal være liksom formet som en anus, og bare... Her skal vi ha, vi skal ha de mest revva folk i hele byen skal komme på dette utstedet. Uansett om du så på gata på Laksevåg, eller du så på gata i London eller Paris, skal du, så er det en eller annen billig heimkokdrink der for alle. Ja, det skal bli cocktails. Brit Olsen skal røre i drinken med sin egen kuk. Og, det, jeg synes faktisk det, altså. Dette var... Dette er bete. Dette var revva. Dette var noe av det mest bedritende noensinne har sett av journalistikk. Tilbake inn til det der. Hva kan han ha på journalisten? Begynner faktisk faen med å lure. Det må jo være noe ganske graverende. Jeg kan jo tenke på grunn av den podcasten som vi snakket om hvis du var så snill også. Jeg begynner å se et mønster her. Altså, podcast, snill, gratis reklame på utsted. Ja. Så man vet aldri. Uansett, folkens, har dere noen mer større idiotiske saker i BT som dere synes er egentlig hinsides, så bare si fra til oss. Men uansett, Ole Varberg, jeg gir ikke å si noe mer enn dra til helvete. Ja. Jeg kan bare avslutte saken og gå videre på den måten. Og nå skal jeg snakke om det som egentlig alle mener kommer hit for. Jeg må si at jeg har jobbet på utstedet her i byen, og jeg har sett min variant av varianter av seksuell trakassering. Det er vel egentlig kun folk og røvere jeg har vært på, så jeg har kastet kvinner på grunn av seksuell trakassering, men vi skal gå til et helt fuckings annet land. I Storbritannia var det en hårløs mann som følte seg seksuelt trakassert og likte sak og vant. Ja. Helt utrolig. Ja. Fordi at han ble kalt en skallet faen. Ja. Ja, bokstavlig talt en veldig hårsår type. Men altså, begrunnelsen til retten er at hvis man hadde en ting at det her ble brukt mot en mann, hvis man hadde kalt en dame for en skallet faen og hun hadde vært skallet, så hadde liksom det et eller annet vært veldig nedverdigende og et eller annet sånt. Det høres veldig rart ut. Men ja, jeg er jo for så vidt enig i det at å på en måte trakassere folk utifra utseende, det er jo selvfølgelig feil. Det er jo, altså, det er jo som å si din jævla dverg, liksom. Men om det er ikke dermed sagt at det er seksuell trakassering, nei. Det er noe litt annet. Virkelig. Det som sier meg at han har sagt det i en krangel, og da sier jeg at ok, hvor mye bullshit sitter du og sier ikke en krangel som er ordet, vet du? Ja, sant. Det var den gangen noen personer spredde riktig med at jeg hadde drapstrut en person som var tilbake, og da sier jeg at hæ? Drapstrut? Nei, jeg hadde sagt en setning hvor han hadde blitt sammen med damen som jeg var sammen med, så jeg synes det var litt irriterende, så sa jeg at jeg skulle litt å kalkvært jævlen, og det er jo sånn et helt vanlig uttrykk. Det var sånn, og det var en drapstrussel, jeg hadde ikke sagt det til han, jeg hadde sagt noen andre personer jeg drakk øl med. Ja, fikk du politiet på døren etter han? Nei, jeg tror ikke det var ingen nærheten av det. Nei, jeg vet ikke. Men jeg sa rimelig klart til vedkommende personer jeg mente om det. Men ok. Ja. Fascinerende, men uansett, når du sier ting i effekt en krangel, ok, det blir litt deit. Men det er det samme som å kalle, altså det er også politiske skallet som å påpeke kvinners bryster. Helt det samme, altså. Hva? Jeg har jo ikke noe særlig hårmanke selv lenger, og det kan for så vidt anbefales det, altså. Ja, det blir fort billigere, faktisk.
Ja, det slipper frisørregning. Ja, nei, du slipper frisørregning og slipper sånn hårgelé og ja. Lite sjampo, eller det går, trenger vel lite sjampo og sånn, og ja, det er veldig luftig og herlig, og jeg kan egentlig aldri tenke meg å gå tilbake til å ha mye hår på hodet. Men altså jeg husker jeg hadde en kamerat som ble veldig tidlig tynn i håret, så snakker vi sånn tidlig 20-årene, og han så var det en gang nå bruker jeg fiktivt navn opp, for jeg har ikke lyst til å bringe opp denne tilfellet hans, jeg tror ikke han synes det er så sårt lenger, men bare for ordens skyld. Og så var det en gang vi var på en fest en gang, og så var vi på, det var han her som ble veldig tidlig tinn i håret da, var vi sånn tidlig 20-årene, og så var det da, var vi med på sånne der hva heter det her spørrelekspillet igjen? Det der, ikke Wikipedia, men Trivial Pursuit. Ja, Trivial Pursuit. Ja, og så var det selvfølgelig, det var jo på sånne forspill der noen spilte Trivial Pursuit, og så, ja, det var Trivial Pursuit for barn til og med. Hvorfor folk i 20-årene holdt på med det, det kan du lure på, men. Og så var det spørsmålet, hvem var først på månen? Og så selvfølgelig fyr som roper ut, ja, ah, det var Johannes. Og det var han som hadde fått kraftig måne, sant? Så gøy. Og det synes jo han den gangen var veldig sårende. Oh. Og, liksom. Men jeg forstår jo det. Hvis du er tidlig i 20-årene, og begynner å bli veldig tidlig, så er jo det en alder der mange andre ikke er i samme situasjon. Det kan jeg godt forstå. Det var litt sånn. Kjipt, sant? Mens 10 år etterpå så hadde ikke det vært noe problem. Altså, da hadde vi vært flere rundt som altså, var tynn i året. Så jeg kan forstå litt sånn utenfor alder og litt sånn der at sånne vitsing kan være litt vanlig. Men om det er seksuell trakassering i dette tilfellet av en godt voksen mann i 60-årene, nei. Det er ikke yoga. Kan dere komme på sånn tilgjengelig som at er du like glatt nedentil som overpå? Så det, ok, da kunne jeg forstått det. Ja, det er du blånd på det opp og nede og sånt. Ja. Det er så vidt... Har du rastet på hodet og rasten, for eksempel? Ja, analbleking. Ja, det for eksempel. Det var en jeg kjenner, en kamerat av meg, så... jobbet på sånn bofellesskap i sånn bofellesskap ved siden av studiet når han studerte da. Og så jobbet han i et sånn bofellesskap for unge menn som hadde en sånn blanding av psykiatri og utviklingshemming. Og så var det selvfølgelig en som også hadde av alle, han hadde mange diagnoser, han hadde også den diagnosen de så har sånn tics der de sier ting uten å... Og Tourette? Ja, Tourette, ja. Og, så, ja. Og han er der... han hadde da den gangen... Han har skjegg i dag også, men den gangen hadde han langt heftig skjegg. Og så satt liksom hun, lederen for dette bofellesskapet, liksom, og bruker fiktivt navnet igjen siden, ikke vet hvordan han... Det er sikkert greit for han, men bare likevel... Det er liksom, ja, dette er Rune, han skal begynne å jobbe med oss her i bofellesskapet vårt, og ja, er det noen som har noe de har litt å spørre Rune om? Og så liksom kommer selvfølgelig en av de med Tourette som er en gang rett på. Rune, har du like mye hår i raven som du har i trynet? Liksom. Oi, oi, oi. Ja. Jo, men du, sånn er det når liksom, du spør kommer der med og så spør du for et rett noen som har noen lurer på liksom, så får du den jeg fikk en gang høre at jeg hadde noe som het utvidet Tourette, og det var det at og det var liksom ikke det at folk begynte å skrike ut grisete ting, det var bare at det jeg gjorde, det var bare at det er bare at folk fant ut at de skulle begynne å diskutere seksualiserte ting, og så når jeg var der i nærheten i rommet,
Og så en gang så hadde du sånn, jeg kom for sent til en 17. mai party, det var i Oslo dette her, og kom opp og fyrer første glass med vodka, og da selvfølgelig, da begynner du å diskutere SM-lekene på Smia, for eksempel, som sadoklubben i Bergen, sånn, ja, men, faen, Trond, det din skyld igjen, din fucking skyld. Vi satt fire timer av normale temaer, og nå begynner du faen å diskutere lesbeseks og dildoer. Faen, heller, det din skyld. Så, ja. Jeg vet ikke om jeg har noe i det, men det kan være. Ja. Tenk hvis Bjørn Tore er den retten også, da begynner du bare å diskutere MILF-porn og dra fra BVS-tapene med en gang. Han lider bare av utvidet kuk. Utvidet kuk. Er det så hans diagnos? Han er så gigantisk lem. Han er lider av langt fremskrende kuk. Det er diagnosen til Bjørn Tore. Sponsor Gilde. Ja. Gilde kjøttpølse. Saftig ikke, så. Ja, folkens, vi må gå litt videre. For det første må jeg gratulere med min bror og tidligere redaksjonsmedlem Dag Halvor-Tveiten på Nesodden. Vi må gjøre det. Gratulerer, gratulerer så mye. Han 40 år nå. Hei! Hurra, hurra! Men vi skal diskutere det med forplanting, og det, og det, og det er et utrolig fucking viktig tema. Jeg trodde liksom at pornobransjen alltid hadde feil. Liksom sånn, alt de hadde feil. Det viser at de faktisk hadde rett. Det gjør faktisk det. Jeg er ikke ofte jeg leser kjendisnyheter, men jeg leste saken om Travis Barker og Kourtney Kardashian. Ja vel, hva de gjorde? Ja, nemlig. Og de hadde fått et lite råd om hvordan du blir gravid. Ja vel. Du vet hva som kommer du. Hvordan blir gravid? Det var liksom det at det kanskje svelger godsaken også av og til, og det er selvfølgelig det alternativ medisin. Jeg vet ikke hva som tog bak den alternativ medisinsiden, men jeg visste om det er inne i redaksjonen vår. Jeg vet ikke, jeg skal ikke si den. Men vi snakket om det i forrige segment. Og har fortalt at jeg kan drikke sæd fire ganger i uken. Dette må jo være totalt bullshit. Ja, for mannen sa jeg at han har ikke skjul på det, han var svært fornøyd med spesialistens råd. Han elsket legen, jeg forstår det jævlig godt. Nå har ikke jeg noe medisinsk kompetanse i det hele tatt, men i helvete det skal jeg. Øke sjansen for å bli gravid og svelge det, altså det havner jo bare ned i masse magesyr og ting som andre dreper og det er bare det virker jo helt bestendig banalt eller nærmest banalt for det står egentlig her egentlig, hvis jeg trykker på link her så er det australiske forskere har funnet at jevn særtilførsel, særlig gjennom munnen er gunstig for graviditet ja vel. Det er et svar fra 2002. Jeg lurer på... Det er morsomt Dagblad. Jeg må gratulere Dagblad her. At, jeg har postet den saken her i 2002, oppdatert den sist i 2016. Så klokken 7 om morgenen. Det er sånn gøy. Det skrev en sak med oralsak for graviditet. Og så bare sitter du da på kombinasjonen og faen, du har ikke gjort noen saker. Du har ikke gjort noen saker, Gunnar. Skal vi se. Og siste gang jeg gjorde noe for et døgn, jo, jeg skal ha moralseks for kvinner i 2002. Ja, ok, fint, nydelig. Jeg oppdaterer. Det er sikkert alle glemt. Nå bare kjører jeg den saken på nytt. Hadde du skrevet en sak i 2000, Anders? Oh, jeg beklager, men jeg hadde ikke vært så veldig imponert, altså. Jeg husker på når jeg gikk på gymnasiet, så jeg husker jeg skrev en veldig god stil på gymnasiet, så jeg fikk veldig god karakter på. Leverte inn samme stil et halvt år etterpå. Og han læreren, han merket ikke at han hadde rettet den samme stilen før. Og da fikk jeg nesten like god karakter den gangen også. For jeg hadde ikke tid til å skrive ny stil da, i norsk. Sant? Dette er jo nesten litt det samme.
Ja, nei, dette var... Og så klart, så kan de skrive hvem som skrev den, det står bare redaksjon. Yeah, right. Hvis du har en redaksjon, og de klarer å oppdatere en svar på 14 år, de gjør det ikke mer imponerende, de gjør det bare enda verre. Du må bruke en redaksjon 14 år på å finne ut at, nei, å ta hele statsen i munnen, gjør deg ikke gravid. Eller de må oppdatere meg med samme info 14 år etterpå. Nei, bare sånn. Åh, jævlig vitt. Her må jo Bjørn Tholsen bare slå til og få at han er i tillegg til pornoprodusent fertilitetslege. Og for sånn som hun er der Kardashian, så nå begynner å bli heftig opp i 40-årene og så har lyst til å bli gravid igjen. Og så er det skikkelig mildfra som har lyst til å bli gravid til å spille inn pornofilm med Bjørn Tholsen og tro at de kan øke sjansen for å bli gravid samtidig. Ja, ja. For, ja. Så han, ja, så her skal du si nyere medisinsk forskning viser at det hjelper veldig å svelle sæd for å bli gravid. Det er jo altså damer i Monica Mill-sjangere, det er jo, du kommer til å strømme på. Hvis du ser det ukens MILF liksom, som må spille inn pornofilm med Knudsen i håp om å bli gravid gjennom oral liksom. det er jo fantastisk. Ja, ja, men de kan øve seg på meg. Det tviler jeg ikke på. Heller ut i fiskebåten, det er liksom, nye, det er liksom sånn en ny fiskebåt og graviditetsklinikk det grann her. Etter å ha dratt laksen frem flere uker så kommer de inn til havn, og så blir det inseminert. Du kan være sånn talentagent for Bjørn T. Olsen Knudsen. Ja, liksom de må gjennom en audition hos deg før de går videre til Bjørn T. Olsen. Ja, hun er Renate 45. Ja, hun var faktisk ganske hun var bra. Det var med noen Vigdis 51. Nei, det var litt, begynte å bli litt for slappt i svelget. Litt for slappt i svelget, ja. Pluss for at du ikke hadde tenner, holdt jeg på å si. Pluss for at du tok ut gebisse, var det sånn. Det var galt, da. Jeg kan ikke skjønne at ikke vi er topp med listene med vår podcast. Vi har blant så mange podcaster. Vi kommer ikke podcast-toppen alene. Så faktisk, dere må dele. Og jeg husker, siste gang så ga jeg dere en god nyhet. Det var det faktum at nå har Anchor og Spotify gjort samarbeid om å kunne bruke musikk, med podcastmusikk. Det betyr at på et eller annet tidspunkt så kommer vi til å legge ut de gamle radiosendingene som faktisk er fra den gangen like etter faktisk Dagbladets krav om oralsex først. Så folkens, den skal dere faktisk se. Vi må tilbake til til Bergen her, for vi lærte å lese om Bergens, det stod Bergens største. Og til den ene, herregud, fucking ass, Bjørn Thorosen, var det sikkert du laget en kuk når du sikkert begynte å kjøre rabatte på økonomien, men nei da. Det var Bergen Kebab som klarte, eller Daniel Kebab, som lagt en 25 meter lang kebab. Ja. Jamen. Hvorfor gjorde de det da? Ja, det feirer 25-årsjubileum. Mm. Ja. Vi kan ikke spise denne svære kebaben nå. Nei, det spør de jo når Bjørn T. Olsen fyller frem pølsen også. Hvem er det som egentlig skal gi kast for det da, liksom? Nei, det var hvem spiste? Nei, de delte vel på godsakene. Alle skal få smake i stalle, alt der på siden. Nei, det var jo... Det ble vel kebabsaus på de fleste som er så opptatt på det. Chili saus. Nei, det var, men altså han her
Ja, han er Dennis Kebab, er jo en legende. Dennis Kebab på Laksevåg. Daniel, mener jeg. Daniel Kebab på det, ja. Altså, han startet jo de fleste andre kebabshoppene, holdt jo sikkert på den tiden til i sentrum, og så åpnet han opp denne her ute på Laksevåg. Og den var jo faktisk veldig god, så folk kjørte jo fra hele byen ut på Laksevåg. Nei, de gjorde det, og hæ? Ja, de kjørte fra Os og alle veier. Ja, ja. For å gå på denne kebab-shoppen her. Ja, for det er, ja. Ikke fra Fana og Paris og ja, kanskje det spørs. Det var vel ikke dyrt nok. Nei, ja, det jeg håper virkelig Ole Kukberg eller Varberg blir tatt for, det er jo prøve å dra inn verdens lengste kokainstripe. Håper det du blir tatt for en vakker dag. Men sikkert ikke langt ifra sannheten det. Disse her Dennis, Daniel skrev opp. jeg husker en kompis av meg. Når de var relativt nyoppstartet, så hadde de bare sånn kiosk ute på Laksvåg der. Og det fikk jeg ut en sånn luke da. Og så var han der begynt å bli litt sånn storkar, fordi at da begynte åpenbart å bli veldig god. Det var et eller annet trylleformel i sausen til han der Daniel. Jeg kan ikke snakke sausen. Trillesausen til Daniel. Ja. Folk kom jo som sagt fra hele omvengd for å kjøpe denne kebaben. Alle vil smake sausen da, så måtte jeg få si det. Ja, så begynte det å bli litt sånn storkart, og han er der Daniel og litt sånn. Så var det en kamerat av meg som, de kjørte ut der på Laksvåg for å kjøpe denne kebaben, og så var han jo veldig god, og så hadde han slafset i seg denne kebaben, så hadde han sølt en del saus på fingrene og sånn. Så han hadde liksom, ja, med liv og lyst tatt tak i et grep rundt staken, holdt på å si, rundt kebaben. Så gikk han bort, og da sto han Daniel inne i sånn kiosk, sånn lukegreier. Så gikk han spurt, hei, unnskyld, jeg sølte litt på kebabsauser. Kunne jeg fått noen servietter av deg? Og så sier han den der Daniels kebab bare, nei! Hvis du spiser og ruller kebab riktig, du ikke søler, så smelter de hen denne luken. Okay. Det var jo akkurat sånn som han er sup-nazi i Seinfeld, sant? Det var jo en utrolig snaps. Ja, det var jævlig morsomt. Så han må jo ha åpenbart jævlig god kebab når han er blitt så populær, da. Men det var altså, til slutt av den der Norgesrekorden i rullekebab, så var det altså 20 kilo kjøtt, 27 kina kål, 5 liter kebabsaus og 24 kilo brøddeig. Ja. Ja. Hjelper meg. Men på den kebabshoppen som ligger rett ned i gaten her jeg bor på Flakteig, så prøvde de å sette, de satte vel forrige rekord, tror jeg, for noen år siden. Og da var det faen meg en fyr som gikk på denne at han skulle prøve å han kjøpte den kebaben som en sånn suicide solution, som det heter. Altså at hvis du klarer å spise opp, så får du det gratis. Hvis det ikke, så må du betale. Oh. Altså, hva faen tror du? 20 meter kebab? Jo da, jeg tar det til lunsj. Han var en fyr som lastebilsjåfør som spiste kebab hos EFS Kebab på det til lunsj og middag hver dag. Så stod det liksom så, merkelig nok at etter sånn cirka 25 centimeter så var det nok, så var fyren mett liksom. Veldig rart. Så var det jo ja, 25 centimeter holder for de fleste. Det. Ja, det var jeg vel. Og så, det var et stort oppslag i Åsane Tidene og sånn der Raimond klarte ikke å spise opp. Nei, det var jo jævlig rart. Oi, klarte å spise opp 20 meter kebab. Det var veldig merkelig. Han var veldig fornøyd med at han
skulle ta med seg den rullekebaben med seg hjem og legge den i frysen, og så vi spiser den senere. Så, ja. Jeg tror jeg blir litt lei av jeg blir litt lei av kebab etter det, men ok, 25. Ja. Ja. Det er litt det er litt det der kebab i edru tilstand, det er ikke helt det samme. For det første og, men altså, det finnes god kebab, altså, de gjør det på alle. Ja, det er veldig sjeldent jeg spiser det, det tror jeg, nå er det, tror jeg, flere, mange år siden sist, men ja, lurer på. Det er jo Royal Kebab i Bergen som skal være liksom den aller beste og dyreste. Ja, bra. Jeg har ikke vært der selv. Det er som å si kalle kuken til Bjørn Olsen Royal Cock. Er den bra? Jeg har vært pengene, liksom. Royal, royal anal cream, alt jeg på å si. Må bare smake og prøve litt. Helvete. Jeg vet jo det, at jeg husker på 90-tallet, husker jeg når det var en liten sak at vi kunne ikke vise porno på TV-1000. TV-1000 er en kanal i Norge, men hvis du bare endret litt på parabolantennene, så kunne du faktisk få bort den lille firkanten som var på skjermen, så kunne du se porno i Norge også. Og det var veldig populært at du alltid kunne få kontrollen til å funke på reklame-tv-er faktisk i byen, for det var folk som stakk ut, og så puttet de på høyporno midt på kveld og aften og alt mulig. Og, ja. Du, skal dere høre noe gøy? Ja. Men det er der pornostaden. Jeg bodde på Svalbard, jeg, i de tider som du snakker om det. Og der oppe så var ikke den pornostaden den gangen. Så der så vi alt. Så var det det. Jeg jobbet jo på hotell. Jeg har jo tvillinger, de var små, som gutter, halvandet, to år. Så sier jeg til kjæringene, da kan ikke du spille inn det som går på TV 1000? Det var ikke porno, det var en kjæring. Nei, det var ikke porno. Jeg var på jobb, hun spiller dette inn en lørdag kveld. Så går hun på jobb da. Søndag morgen, jeg våkner, par timer søvn, to små babyer. Trøtt og jævlig, sant? Så jeg inn i stuen med de der to, og hiver de en svær sakkosekk på gulvet, og sitter på teletøbbyene på video. Dette var jo videomaskinens tider, sant? Ja, og jeg sovner da, sant, med disse små barna mine i sakkosekker på gulvet. Hvorpå jeg våkner etter to timer, der sitter det to babyer, og ser på en hardcore pornofilm. Nei! Det er et eller annet på TV til meg dagen før. Og så har hun tatt med pornofilmen utover natten og alt. Jeg sovner da på sofaen mens jeg skal prate mine barn. De har trykket og delt med videoen. De kunne ikke snakke den gangen. Men de kunne tydeligvis se teletøbier. Så jeg våkner av at de har klart å starte videoen og spiller da pornoen som vi hadde spilt. Satte to babyer og så på helt musestille og så på at Olga fikk. Så ja. God. Ja, nei, det var en traumatisk opplevelse, sikkert. Hvordan er ungene blitt i ettertid? Ja, nei, de er ganske normale, faktisk. Utrolig nok. Utrolig. Helt utrolig. Nei, de har jo ikke noe barn, de har jo ikke barnevern på Svalbard, så du kan ikke... det var derfor vi gikk klar med den der. Ja, derfor vi gikk klar, det er liksom... For de måtte jo gjøre etter alt, altså. Det er jo, hva skal du gjøre på Svalbard, liksom? Det er noen steder du kan ikke nekte folk hverken dop eller porno, eller sånn. Hallo, sikkert litt av det samme som i Amaien. Ja, nei da, det er mer som skjer på Svalbard. Altså på Svalbard i januar bør du jo vise porno på storskjerm i gaten der. Da er det mørkt, ass. Jeg kan bare kalle gaten opp på Blowjob Avenue, eller Ribbonjob Plass, eller sånn, eller... Altså, kom bare... As the Mouth Lounge, liksom, på flyplassene. Så kommer Bjørn Tor Olsen opp og spiller inn en ny film på Svalbard. Ja. Nei, det var noen greier med linjen, kontakt. Dårlig dekning her.
Grunnen til at jeg egentlig nevnte som i starten utgangspunktet var jo det at i Brasil hadde de hacket informasjonen på, på godeste flyplassen. Og visste folk akkurat det samme. Og jeg trodde ikke det var mulig lenger, men ok. Det var jo her på en tid siden de visste porno på en sånn ladestasjon og for elbiler. Ja, den saken hadde vi selvfølgelig på podcasten. Det er den viktige informasjonen som vi gir til folket. Ja, sant. Det, det jeg synes er imponerende med dette, du skulle, altså, hvorfor kan du ikke gjøre det til Russland, for eksempel, lage Russland enda harde polover, sånn, alle offentlige anonymous, hvis du hører på dette her, alle offentlige informasjonstavler over hele fuckings landet, homseporno. Hele fuckings right. Og så hacker det inn på TV-en sånn at det er på fullt volym og joner ut av fuckings hele nabolaget. Ja. Ja, det er en god plan. Ja, ja, ja. Det er en kjempeplan, Martin. Tenk, for det første så vil folks... Ingen soldat vil reise krigen, for du vil bare få masse mennesker bare sitte hjemme og onanere konstant. Ikke sant? Kjempebra. Vinn, vinn. Uff. Ja, nei, men det er jo... ja. Nei, altså, jeg skulle liksom se... hvor tid går flyet fra Bergen til Stavanger, og så er det bare rett på Angel Intruders nummer 5, liksom. Det er jo på stor skjerm. Det kunne jeg klokka som gjør inspirerende. Hvor er det flyet mitt går fra? Kan du gå forbi blowjobben der borte, så runder du av analseksen her borte, så er det helt borte der hvis det er gangbang. Vi gir jo alltid vekk alt for gode ideer og sånt, men hva hvis du liksom en gang i året, så midt på natten når du nesten ikke går noen fly i det hele tatt fra Flesland, eller Gardermoen for eksempel. Midt på natten ikke går noen andre fly, ingenting annet som skjer, sånn en gang i året. Så arrangerer man en sånn vanvittig svær sånn pornofilmfestival på flyplassene, de store flyplassene. Der, i resten av stedet for sånn tidsinformasjon, flightinformasjon, så er det vist det masse forskjellige pornofilmer fra alle årtider, bare sånn helt sånn skikkelig festival som var i 3 timer midt på natten. Så kan folk betale sånn, vet ikke jeg, altså 500 kroner for eller 300 kroner for å komme inn, liksom. Og bare i tiden til det vanvittige sånn der multimedia-porno-universet. Bare så gå i de der avgangshallene mellom fra film til film, og det er jo en kjempe... Altså, Abinor hadde jo frosset inn penger på et par timer. Sånn, ja. Folk har kommet fra hele verden og er med på noe sånt. Pengene hadde sprutet inn, holdt jeg på å sette på den her. Ja, har du en god plan? En tolv for hele verden hadde kommet, så har du sånn. Ja, de hadde kommet på flere, opp til flere måter. Ja, det hadde vært... Det skal være slagord på den gutta på Goldepøben. Her kan alle komme. Ja, altså... Ikke bare de fra Paris og Fana. Ja, så kan de ha sånn i Terminal 2 er det kun, i Terminal 2 er det kun analsex. Ja. Det er kun sånn analsex i pornofilmer, analsex i Terminal 2 på flyplassen. Det er bare masse storskjerm. Det er jo kommer du igjennom sikkerhetskontroll, liksom, på å komme inn til så kan Bjørn T. Olsen ha sånn greie med at han er sånn sikkerhetskontrollør, liksom, og holde på ja, altså her, dette er, Avinor, dette her må dere snakke om å skape destinasjon Bergen, altså. Så kan vi kvitte oss med taxfree, for det er også, ja, så har vi deal. Dere skal få dekt tapet for inntekten på taxfree, så her er ideen, folkens. Uansett, folkens, dette har vært som alltid utrolig hyggelig, og som du sikkert hører, så er vi alle litt småtrøtte i dag, men det har vært utrolig koselig å være tilbake. Det blir litt opphold noen ganger i år, det er selvfølgelig trist, men folk jobber, og folk er trøtte, og folk får korona, men vi er klart å holde oss under pandemi og alt mulig, så fortsatt, det skal vi. Det kommer til å skje, så sjekk ut siden vår på SoundCloud, Spotify, iTunes og lignende hans. Sjekk ut gutter på God of Classic, sjekk ut siden vår på Facebook og kom med masse innspill. Vi er klare for det aller meste, og hvis dere har lyst til å gifte dere, folkens, kontakt oss også. Mitt navn er Trond Atten Tveiten, og med meg har jeg som alltid... Ja, det er Anna Skoglund. Og hederskjesten av laksedrageren. Hallo, her er jeg.
Trond, takk for meg. Så, dette var gutta på gode. Nummer 19, var ikke det, folkens? Nummer 19 for 2022. Så snakkes vi igjen neste uke. Ha det bra! Du har lyttet til gutta på gode.